Velkommen hit til dette frokostmøtet, som skal handle om influensere. Digitale personligheter med stor påvirkningskraft effektive verktøy i markedsføring mot unge. Men hvem de? Og hvilket innhold viser de? Og hvordan kan det utfordre barns forbrukervern? Markedsføring mot barn og unge jo ikke ulovlig, men det strengt regulert i Norge. Derimot direkte kjøpsoppfordringer rettet mot barn og unge forbudt. Men hva betyr det i en digital kontekst? Det skal vi se nærmere på i dag. Først så vi så heldige å ha statsråd Kjersti Toppe, som både passer på barn og unge og forbrukervernet deres, som skal komme opp for å snakke om barns forbrukervern. Så velkommen. Tusen takk for invitasjonen, og det veldig hyggelig å få lov til å være her i dag. Og det et veldig viktig seminar. Tittelen som står, det jo hvem som hvem som barnas forbilde. Og når jeg tenkte litt på det, så tenkte jeg at som foreldre så tror du jo at det selvsagt er deg selv, at det foreldrene. Men jeg innser jo at det dessverre ikke sånn. Og på dette seminaret skal vi altså få lære mer om hvordan og hva barn blir eksponert for når de bruker sosiale medier, og hva for noen forbilder de egentlig har, og ikke minst hva det betyr. Og barn og unge jo sårbare forbrukere. Samtidig så de en attraktiv målgruppe for markedsføring. Og dette jo en dårlig kombinasjon. Og til forskjell fra eldre generasjoner, meg selv inkludert, så barndommen og barn og unge i dag, de digitale, stort sett hele døgnet. Og det kan være vanskelig både for foreldre og myndigheter å følge med på den informasjonen og eventuelt reklame som barn og unge blir utsatt for, enten direkte eller indirekte, og altså barns forbrukervern. Vi vet at barn blir utsatt for både positivt og negativt innhold på internett. En kan lære masse og bli underholdt, og det positivt. Det blir inspirert og være sosiale. Samtidig så vet vi at internett en plass der barn kan bli utsatt for skadelig innhold, reklame og andre innhold som ikke barn skal bli eksponert for. Medietilsynet sin undersøkelse fra 2020 viste jo at halvparten av 13-18-åringer hadde fått reklame for slanke produkt eller muskelbyggende produkt. Og mine egne jenter forteller at de mottar altså i notid reklame for kostbar reseptbelagt kvisemedisin inn på sine sosiale medier. Det jo ikke bare uhørt, det jo også ulovlig marknadsføring. Så det påverkere som i dag en stor del av det som barn og unge blir eksponert for i hverdagen sin, både på nett og på andre arenaer. Og mange påverkere jo også gode forbilder. De kan snakke om viktige tema, sånn som psykisk helse og om politikk. Og det jo viktig for ytringer som disse bidrar til. Det jo også være med og bidra til gode diskusjoner og til å engasjere ungdom. Mens andre påverkere vel ikke det vi kan kalle for gode forbilder. Påverkere som har blitt en stor del av markedet, og så dermed en stor del av den reklamen som barn og unge blir eksponert for. De kan reklamere for sine egne produkt, eller produkt som de blitt betalt for å reklamere for. Og mye av dette blir altså delt på sosiale medier. Og som vi vet, så barn og unge storforbrukere på sosiale medier. Barns forbrukervern, det handler også om barns personvern. Kommersielle aktører får i dag anledning gjennom digitale medier å samle inn store mengder data om barns liv og å bruke dette til å skreddersy reklame. Så må vi aldri glemme at barn en spesiell gruppe mennesker. Barns rettigheter slått fast i en egen konvensjon, FN sin barnekonvensjon.
Men algoritmer, de bryr seg lite om barnekonvensjonen. Men det staten sitt ansvar å sørge for at barnerettighetene blir satt ut i livet, og at barn får den beskyttelsen som de skal ha. Og på grunn av dette og flere andre grunner, så det viktig for regjeringen at barns sitt forbrukervern blir styrket på nett. Dette blir også en viktig del av den stortingsmeldingen om trygg digital oppvekst som vi skal legge fram for Stortinget, og som vi arbeider nå med i departementet. Og jeg leder et arbeid mellom flere departement som skal gå gjennom forbrukervernet til barn i digitale medium. Departementene skal se på hva tiltak som kan bli satt i verk for å styrke forbrukervernet til barn, og der hensynet til barns beste skal være det som førende. Tema på dette frokostseminaret i dag, og den rapporten som skal bli lagt frem, det jo veldig aktuelt for vårt arbeid i departementet på dette feltet. Og i de siste årene så har det vært stor oppmerksom på skjult reklame. Skjult reklame forbudt. Ifølge lova så skal markedsføring tydelig stå frem som markedsføring, og at merking tydelig nok til at barn og unge får det med seg og forstår. Og både forbrukertilsynet og medietilsynet skal følge med på dette, mellom annet på TikTok og på YouTube. Men samtidig så vet vi at markedsføring i sosiale medier kan være problematisk, uansett hvor tydelig den merket. Det kan for eksempel føre til negativt kroppspress. Vi har allerede et regelverk som setter grenser for hva barn kan bli eksponert for, og dette regelverket inkluderer hva som greit i sammenheng med å tjene penger, og vi har også et håndhevingsapparat som skal se til at reglene blir fulgt. I det arbeidet som regjeringen nå i gang med, så ser vi og vurderer tiltak som kan gjøre dette regelverket mer treffsikkert og håndhevingen mer effektivt. Vi ser også dette i sammenheng med den stortingsmeldingen som jeg nevnte, som heter Stortingsmelding om trygg digital oppvekst. Så jeg glad for at Medietilsynet har tatt initiativ til dette seminaret for å se på hva budskapene blir eksponert for gjennom påverkere. Så det sånn at jeg må dessverre gå nå etter at innlegget skal høre på det neste innlegget, men det skulle gjerne vært her hele tiden, men det dyktige folk her med fra departementet som jobber akkurat med dette området, og de med hele dagen og skal notere flittig, står det her. Takk skal jeg. Så lykke til med seminaret. Tusen hjertelig takk, Kjersti, for denne gjennomgangen, og veldig flott å vite at dere jobber med akkurat disse problemstillingene inn i stortingsmeldingen også. Så hørte jeg at du brukte 2020-tall fra barn- og medierundersøkelsen vår, og det ikke så rart, for vi har ikke kommet ut med akkurat disse tallene fra 2022-undersøkelsen, men det skal Mari Velsand, direktør i Medietilsynet, presentere for dere nå. Så vær så god, Mari. Ja, dere. Det jo sånn at sjokoladeboller og godterier og energidrikker, det blitt trendy, takket være digitale personligheter med stor påvirkningskraft. Produktene de markedsføres hardt på TikTok, og norske barn og ungdommer kaster seg over sportsdrikken Prime og bollen Oscars Triple Choco. Foreldre, kanskje noen av de her, kjører fra butikk til butikk, hvis hyllene i den ene tomme, mens influenserne som markedsfører godsakene, de tjener store penger. Influenserne som står bak energidrikken Prime har tjent 400 milliarder norske kroner, smak litt på det tallet, siden Prime ble lansert for bare ett år siden. Og kjøperne, de i all hovedsak barn. Og norske barn, de blir digitale tidlig. Sånn har det vært lenge,
halvparten av 1-5-åringene de har nettbrett. Det tall fra Medietilsynets undersøkelse Foreldre og medier 2022. Og i den småbarnsfasen så det jo relativt enkelt for foreldre å ha kontroll over hvilke apper barna har tilgang til, og hva slags innhold de eksponeres for. Men så blir det vanskeligere og vanskeligere etter hvert som barna blir eldre og det digitale universet utvides. Når barna 9 år, så det omtrent halvparten som på sosiale medier. Tall fra undersøkelsen Barn og medier 2022. Og blant 9-11-åringene så 40% på TikTok, og cirka 1 av 4 på Snapchat. Og der møter de raskt influensere, altså personer som ytrer seg for å påvirke holdningene og handlingene hos følgerne sine. Og barna blir også eksponert for reklame. Hvis jeg stopper litt her. Der. Og mye av reklamen, den relatert til kropp og utseende. Her ser dere noen tall fra Barn og medier 2022. Når vi da har spurt barn og ungdom selv om de har fått reklame i sosiale medier, og hva slags reklame det da dreier seg om. Og da det hele 64% av 9-18-åringene som sier at de har fått reklame for ulike former for skjønnhetsprodukter. Over halvparten har fått reklame for produkter som enten skal gi større muskler eller vektnedgang. Og vi ser også at blant de aller yngste så gjelder dette 1 av 4. Det ganske mange. 34% har fått reklame for kosmetiske behandlinger, omtrent dobbelt så mange jenter som gutter gjelder det, så her ser vi også en tydelig kjønnsforskjell. Og nesten 1 av 4, 13-18-åringer, de har fått reklame for plastisk kirurgi. Og de unge selv, de har litt ulikt syn på reklamen. Her ser vi sitat fra en 15 år gammel jente. Hun sier, du spør seg hva det er, noen ting gøy, hvis det for eksempel sminke jeg liker. Så noen ser på dette som positivt. Men så har vi andre, som en gutt på 16 år, som sier det unødvendig å reklamere for ting som gjør at du kan endre på utseende. For de unge selv, mange av de kobler også reklamen mot kroppspress. Her har vi en jente på 16 år, som sier at dette sitater fra undersøkelsen vår Barn og medier 2022. Det nedtrykkende når såpass mange unge på sosiale medier. Da skaper det urealistiske forhåpninger og body image. Så det jo sånn som Pernille var inne på innledningsvis her, direkte kjøpsoppfordringer rettet mot barn og unge, det forbudt. Men det ikke ulovlig å drive markedsføring overfor denne gruppen. Men det likevel strengere kriterier enn for annen type markedsføring, dersom reklamen retter seg mot eller kan oppfattes av barn. Det skal blant annet ta hensyn til hvorvidt reklamen spiller på sosial usikkerhet, dårlig samvittighet eller dårlig selvtillit, eller bidrar til kroppspress. Og det skal også komme klart og tydelig fram at det reklame. Det klart at når barn helt ned i 9 års alder blir utsatt for reklame som handler om vektnedgang og utseende, så kan det føre til kroppspress allerede i tidlig barneskolealder. Og så vet vi også at algoritmene fungerer slik at hvis du først har fått opp noe, så kommer det gjerne mer. Det har vi også sett flere saker om den siste tiden. Og så det jo sånn at samtidig som barna da blir gjort oppmerksomme på et problem ved seg selv, så får de også presentert en løsning gjerne i form av ulike produkter, enten for å gå ned i vekt, eller for å få større muskler, eller for å bli penere på et eller annet vis. Og disse produktene de kan også enkelt kjøpes på nett ved å bruke ulike former for rabattkoder. Det var litt om utseende og reklame som går på det. Så ser vi også at mange ungdommer har fått reklame for pengespill. Det også et problematisk område. 6 av 10 13-18-åringer de oppgir at de har fått slik reklame. Og vi vet jo at pengespill det kan lett bli avhengighetsskapende, og blir man først tektet, så ruller jo også pengene fort. Og derfor det problematisk når såpass mange ungdommer oppgir at de har fått denne type reklame.
Og i Norge så det jo dessuten ulovlig å markedsføre pengespill som ikke har tillatelse her i landet. Likevel så vet vi at store utenlandske pengespillselskaper de omgår norsk lov og markedsfører slike pengespill ved å bruke influensere som ambassadører. Vi vet også fra en undersøkelse som Universitetet i Bergen gjorde, en befolkningsundersøkelse om penge- og dataspillproblemer i Norge fra 2019, så var det 16-24-åringene som var den gruppen som var mest eksponert for pengespillreklame på nett. Det er da unge voksne, og denne gruppa var også den som oppga å bli mest påvirket av denne reklamen. Nå det gjennomført en ny befolkningsundersøkelse om dette nå i fjor høst, og det blir spennende å se hvordan denne utviklingen har vært når de nye tallene foreligger. Så det noen positive trekk også. Lotteritilsynet gjennomførte nylig en stor influenseraksjon, og resultatene derfra viste at 40-50 profiler som tidligere har hatt en tilknytning til spillselskap eller som har markedsført pengespill, da ble kartlagt, og Lotteritilsynet konkluderte med at de som når flest nå ser ut til å ha sluttet med den åpenlyse markedsføringen av pengespill. Så det jo noe å glede seg over. Litt tilbake igjen til dette med influensere. For mange influensere de jobber jo hardt for å etablere sterke bånd til følgerne sine. Det snakkes om vi, det snakkes om oss, og forholdet kan føles både personlig, ekte og gjensidig. En tidligere SIFO-undersøkelse, der fant de at unge kan oppfatte influensere som en storesøster eller som en venn, en person som til å stole på. Men så det jo sånn at i realiteten så går jo det forholdet en vei. Influenseren selger sine produkter, sine tjenester eller sine ideer. Og barna, de jo ofte ikke bevisst denne agendaen. De i en sårbar alder. Mange usikre på seg selv. Det lett å påvirke dem. Og det lett for barna å følge anbefalingen fra noen som de identifiserer seg med og stole på, og ikke like lett å vite når anbefalingen kjøpt og betalt. I sosiale medier så blandes jo også ofte reklamebudskap sammen med annet innhold, og det gjør det ekstra vanskelig for barn og unge å vite hva som faktisk reklame. Influenserne de deler ofte mye fra sitt eget liv, og det som de formidler oppfattes gjerne mer personlig enn et tradisjonelt reklamebudskap fra ordinære annonsører. Og nettopp denne sammenblandingen av personlig innhold og reklame øker jo også sannsynligheten for at følgerne stoler på det budskapet de ser, og at de også da kjøper produktene. Så det også interessant at barn og unge selv opplever at de får for mye reklame i sosiale medier. Da vi igjen tilbake igjen til undersøkelsen Barn og medier 2022. Og her ser vi også en kjønnsforskjell, for det flere jenter enn gutter som sier dette. Og vi vet også fra en tidligere SIFO-undersøkelse om markedsføring og personvern i sosiale medier, at barn ønsker å slippe markedsføring, særlig for produkter som gjelder alkohol, gambling, kosmetiske behandlinger og produkter for å gå ned i vekt. Og både guttene og jentene var i den undersøkelsen spesielt negative til markedsføring for kosmetiske behandlinger. Og de uttrykte eksplisitt at denne formen for markedsføring opplevde de at bidrar til kroppspress. Og det stemmer jo da godt overens med Medietilsynets undersøkelse. Som en jente på 17 år sa: jeg liker det ikke. Det påvirker både en persons psyke og helse. I Barn og medier 2022 så spurte vi også barn og unge hvem de først og fremst følger i sosiale medier. Og ut fra det så fikk vi jo da en oversikt over hvem som var de mest populære influensere. Dette jo tall da fra 2022, så det kan godt være at det annerledes som vi hadde spurt i dag. Men i hvert fall, da dette spørsmålet ble stilt i 2022, så fikk vi da en oversikt over de mest populære influensene blant barn og unge. Dere ser oversikten bak meg her, og størrelsen på bokstavene reflekterer litt da hvor mange som oppga de ulike da som de mest populære. Så da ser dere jo oversikten der. Og dette kanskje navn som i hvert fall ikke alle kjent for oss voksne, men som en viktig del av hverdagen til mange barn og unge.
Og vi i Medietilsynet, vi hadde lyst til å finne ut litt mer om hva som skjuler seg bak disse navnene på de da 22 mest populære influensere blant barn og unge. Hva det de faktisk formidler? Hva det de kommuniserer til sine unge følgere? Og hvor mye av det som formidles reklame? Det åpen merket reklame? Eller det skjult reklame? Så det har vi fått Retriever til å hjelpe oss med. De har på oppdrag fra oss i Medietilsynet gått gjennom og analysert over 800 innlegg i ulike sosiale medier. Det vel i hovedsak fra TikTok og YouTube. Fra disse 22 mest populære influensere blant barn og unge. For å se nærmere på hva det de formidler, og i hvor stor grad det reklame som preger disse innleggene. Så da vil jeg gjerne ønske velkommen til Malene Augestad og Ragnhild Marie Nerheim fra Retriever, som skal presentere hovedfunnene fra denne analysen for oss. Hei, og takk for at vi har fått komme for å presentere denne analysen i dag. Jeg heter Malene, og dette Ragnhild Marie, og det vi som har skrevet denne rapporten på oppdrag fra Medietilsynet. Som Mari fortalte, så har vi fulgt med på og kartlagt hva unge influensere som barn og unge følger publiserer i sosiale medier på YouTube og TikTok. Først vil jeg bare snakke litt om bakgrunnen for rapporten. Mari nevnte det jo også, men Medietilsynet har jo gjennomført denne undersøkelsen Barn og medier 2022, som vi har fått se. Og nå i høsten 2022 så spurte de jenter og gutter mellom 9 og 18 hvem de følger i sosiale medier. Barna krysset også av for om de var jenter eller gutter, og om de var i alderen 9-12, 13-15 eller 16-18. Så på denne måten så ser vi jo forskjellen på både hva de to ulike kjønnene blir eksponert for, og kan skille ut hvilke aldersgrupper som blir eksponert for hva. Og så samlet vi sammen de fem mest populære influenserne innenfor hver av disse seks kategoriene, altså jenter og gutter og de tre alderskategoriene. Og fordi at noen av influenserne blir fulgt av flere grupper, altså på tvers av aldersgrupper, så det ikke 30 unike influensere, men 22 stykker, som de aller mest populære og innflytelsesrike. Og av disse 22 influenserne så 12 menn og 10 kvinner, som vi ser på diagrammet nederst her, litt under halvparten norske, og resten utenlandske. Så har vi samlet sammen 40 innlegg hver fra disse influenserne, der det mulig, 20 fra YouTube og 20 fra TikTok, og studert innholdet i disse videoene. Men som vi ser nederst på grafen, så det ikke publisert like mye på TikTok. Det ikke alle influenserne som har TikTok, og ikke alle som like aktive der. Men til sammen så har vi da kartlagt 812 innlegg, 440 på YouTube og 372 på TikTok. Og før vi ser nærmere på hva disse videoene inneholder, så skal Ragnhild Marie fortelle mer om hvem influenserne Ja, på den lista her så ser dere da en oversikt over de 22 influenserne som vi har hentet inn data fra. Og som Malene nevnte, så majoriteten av disse utenlandske influensere, og vi finner flest menn. Oversikten her viser influenserne i en alfabetisk rekkefølge, men av de blant de største, altså de som har flest følgere og som dermed når ut til flest, så finner vi amerikanske Mr. Beast og Charlie D'Amelio, som dere ser bildet av øverst der. Mr. Beast, han en influenser som ofte poster videoer av ulike typer utfordringer, der folk kan vinne store pengesummer. Og han følges av gutter fra 9-18 år, altså i alle aldersgrupper, og av jenter fra 9-12 år. Charlie D'Amelio, hun en influenser som ofte publiserer videoer der hun promoterer for både egne produkter og andre merkevarer, eller videoer med små klipp fra livet hennes. Hun følges kun av jenter, og da i alderen 9-12 og 16-18, altså de yngste og de eldste aldersgruppen. Av norske influensere så ser vi at det Amalie Olsen som den mest
er de influenserne med flest følgere. Og Amalie postet ofte videoer hvor hun tek med følgerne sine på rundt i hverdagen, for eksempel når hun på trening eller når hun gjør ulike typer æren. Og i kartleggingen som medietilsynet gjennomført, så oppga jenter mellom 16 og 18 at dette en influenser der følger på sosiale medier. Deretter så kommer Isabel Eriksen, som følges av jenter mellom 9 og 16 år. Og av andre populære norske influensere så finner vi Isabel Råd og Funkygine. Det som verdt å merke seg i denne kartleggingen er at guttene som svarte på Medietilsynet sin undersøkelse følger kun mannlige influensere, mens jenter følger både kvinnelige og mannlige influensere. Gutter følger i tillegg flest utlandske influensere, mens jentene følger flest norske influensere. Vi skal komme tilbake til de ulike influenserne og komme med litt eksempel underveis, men det som det kan være verdt å nevne er at influenserne er i cirka samme alder. De er i 20- og 30-årene, og de er karismatiske personer som deler mye av seg selv og sitt liv. Nå skal Malene fortelle litt mer om hva disse influenserne poster på YouTube og TikTok. Ja, for hver video vi har sett, så har vi registrert hvilket innhold eller tema disse videoene har. Altså hvorvidt videoen dreier seg om matlaging, gaming, humor eller hva som helst. Vi har registrert ett tema per video. Og her ser vi alle de 15 temaene som de 812 innleggene kategorisert etter, og hvorvidt de norske eller utenlandske influensere som publiserer innhold om disse temaene. Den største gruppen innlegg ser vi jo handler om gaming. Dette er videoer som viser en skjerm der det spilles et spill, og ofte med kommentarer fra influenserne som spiller. Her er det flest poster fra utenlandske influensere som gutter følger. Og den neste største kategorien er hverdagsvlogger. Videoer innenfor denne kategorien viser hva influensere gjør i løpet av en dag. De tar med følgerne sine på ulike ærender, arrangementer, reiser. Oversikten her viser at det er først og fremst norske influensere som jenter følger, som publiserer hverdagsvlogger. Deretter så er det humor og utfordringer eller challenges det postes mest om. Her ser vi også at utenlandske influensere dominerer. Dette etterfølges av videoer om produkttesting, reklame, skjønnhet og helse. Men dette er det først og fremst norske influensere som jenter følger, som publiserer. På de to neste sidene her så skal vi se nærmere på hva henholdsvis jenter og gutter blir eksponert for. Og dette diagrammet viser jo hvordan innleggene som jentene i undersøkelsen ser på fordeler seg på ulike temaer. Jeg må bare nevne at innlegg fra noen influensere her også teller dobbelt, fordi at flere jenter i ulike aldersgrupper følger de samme influenserne. Så ja, her teller vi altså et innlegg for hva alle de ulike jentene ser. Og her er jo hverdagsblogg det største temaet. Influensere som jentene følger, ser vi her publisere mer om seg selv og sitt liv gjennom hverdagsblogging, og mer om skjønnhet og helse, produkttesting og reklame enn det influenserne som guttene følger gjør. Og så ser vi her at de yngste jentene i større grad følger influensere som legger ut reaksjonsvideoer, altså videoer av der influenserne filmer seg selv som ser på andre videoer og kommenterer de. Dette blir det mindre av jo eldre jentene blir. De eldste ser i større grad på hverdagsblogger og videoer om skjønnhet og helse og produkttesting og reklame. Mens her ser vi hvordan innleggene som guttene i undersøkelsen ser på fordeler seg på temaer. Her også er det noen av videoene som teller dobbelt under flere aldersgrupper. Derfor er jo her tema utfordringer større enn gaming, til tross for at gaming var det største temaet når vi tente enkeltvideoer for seg selv. Det er altså flere gutter i flere alderskategorier som også ser på utfordringer. Her ser vi at influenserne som guttene følger publiserer mer utfordringer, gaming, humor og om musikk enn influenserne som jentene følger gjør. Vi ser at de yngste guttene her ser mest på gamingvideoer. Dette dabber litt av i tenåringsalderen. Fra 13 år oppover så ser vi at guttene ser mer på influensere som legger ut utfordringer, andre humorvideoer.
musikk, sport og promotering av egne prosjekter. Men guttene også, i likhet med jentene, blir mer interessert i hverdagsvlogger jo eldre de blir. Men en forskjell her er at mens jentene ser på hverdagsvlogger fra norske kvinnelige influensere, så ser guttene på hverdagsvlogger fra utenlandske mannlige influensere. Nå har vi sett litt på hvilke temaer som jentene og guttene blir eksponert for, så skal jeg bare snakke litt om hva de ikke blir eksponert for, som også er litt interessant. Som Kjersti nevnte, så er det jo positivt når influensere publiserer om politikk og miljø og klima. Men vi finner altså veldig få innlegg som handler om andre ting enn bare humor og hverdagsvlogging i vår undersøkelse. Det var litt vanskelig å finne et sånn samlebegrep for disse andre videoene, men her har vi kalt det videoer med samfunnsrelaterte temaer. Men det er altså videoer som handler om miljø, klima, politikk eller mental helse. Og det er altså 2%, eller 13 poster, av de 812 videoene som handler om noen av disse temaene. Og så vi ser i margen til høyre der, så er det mest om mental helse. Deretter følger veldedighet og sosialt engasjement. Men det er ganske få oppslag, så de to siste temaene de har vært i den samlekategorien annet på de forrige slidene. Det er kun 6 av de 22 influenserne som poster denne typen innhold. Øverst der så ser vi en faksimile av Amalie Olsen som snakker om mental helse. Det er hun og en av norske influenser som gjør dette i analyseperioden. Og under der ser vi en faksimile av Fenke Gine. Hun har et samarbeid med Plan Norge for å kaste lys på hvor mange jenter i verden som ikke går på skole. Videoene som Fenke Gine publiserer når ut til jenter mellom 13 og 18 år, som vi ser av de lyseblå stolpene i diagrammet. Det er utenlandske influensere som står bak alle de 3 innleggene som angår veldedige formål. Og på bildet der nede ser vi en video av Mr. Beast, som Ragnhild Marie nevnte. Han setter fokus på forsøpling av havet. Og han følges av gutter i alle de 3 aldersgruppene og av jenter mellom 9 og 12 år. Så det er altså ikke så veldig mange videoer her med dette samfunnsengasjementet. Men jeg må jo få understreke at denne analysen er jo bare av TikTok og YouTube. Det kan være at en tilsvarende analyse av andre sosiale medier ville vise noe annet, men her finner vi altså 2%. Som vi skal se videre, så er TikTok og YouTube først og fremst medier laget for underholdning og humor. Så skal Ragnhild Marie fortelle om hva ungdommene ble eksponert for i form av sponset innhold og reklame. Ja, for i analysen så er vi også sett nærmere på hvilke videoer på YouTube og TikTok som inneholder en form for reklame, og da eventuelt hvilke merkevarer det blir reklamert for, og om det er tydelig eller skjult reklame. Og det vi fant i analysen vår er at hele 45% av videoene inneholder reklame. Som dere ser i diagrammet her, så finner vi flest videoer der influenserne reklamerer for sine egne produkter og merkevarer. Det vi ser er at av de 22 influenserne, så er det 15 stykk som bruker YouTube og TikTok til å promotere egne merkevarer. Det er ikke så store forskjeller mellom kvinnelige og mannlige influensere, men av de 15 som da bruker YouTube og TikTok til å promotere egne produkter, så er 8 av de norske. For eksempel så promoterer norske Isabel Eriksen for sitt eget klesmerke, som dere ser i rosa der, til hver intro til YouTube-videoene sine. Og det samme er den amerikanske gruppa Sidemen, som bruker klær fra eget merke i videoene de legger ut på YouTube og TikTok. Når det kommer til hvem som eksponeres mest for denne typen reklame, så er det jenter i alderen 13-15 og gutter i alderen 16-18. Videre så fant vi at den nest største reklamekategorien er spill, og av de totalt 95 postene innenfor denne kategorien, så inneholdt 89 videoer reklame for spillutvikleren Epic Games og spillet Fortnite. Vi finner kun mannlige influensere som reklamerer for spill, og majoriteten av disse er utenlandske YouTuberer. Det er gutter i alderen 9-12 år,
altså den yngste aldersgruppa som blir eksponert mest for denne type reklame, mens det ingen jenter som blir eksponert for spillreklame på YouTube og TikTok. Den tredje største reklamekategorien tjenester, og her inngår reklame for ulike typer digitale tjenester, skjønnhetstjenester og reiseliv og mattjenester. Vi finner flest poster innenfor denne reklamekategorien på YouTube, men vi finner lite variasjoner mellom norske og utenlandske influensere. Her er det den eldste aldersgruppa, både blant gutter og jenter, som blir eksponert mest, altså de mellom 16 og 18 år. Og nå ble jo det her nevnt i sted, men vi tenkte at vi skulle også nevne det her dagsaktuelle eksempelet med sportsdrikken Prime. Og grunnen til at vi valgte å ta det med er fordi at en av de influenserne vi har sett på i undersøkelsen, KSI, han er en av de som står bak denne sportsdrikken. Og denne sportsdrikken har jo blitt ekstremt populær blant norske ungdommer, og de har enten fått den fraktet eller tatt den med seg fra USA for å så selge den for store summer på blant annet Finn.no, fordi det er få norske butikker som selger dette produktet. Og Malene nevnte i går at hun hadde gått forbi en butikk der den ble solgt for 200 kroner. Så dette er altså et veldig godt eksempel på hvor kraftig influensermarkedsføring kan være, og hvor store summer det faktisk er snakk om. Og ikke minst at norske ungdommer også kan bli veldig påvirket av det utlandske influensere poster på sosiale medier, enten om det er tydelig eller skjult reklame. Og når det kommer til skjult reklame, så ser vi i vår analyse at 17% av postene inneholder skjult reklame. Det tilsvarer altså 142 poster. Som dere ser i stolpediagrammet her, så er det utenlandske influensere som poster desidert flest videoer med skjult reklame, som er vist i den mørkeblå fargen der. Vi ser det at norske influensere poster betraktelig færre innlegg med skjult reklame, og her finner vi bare 15 videoer. I denne sammenhengen så er det jo et sentralt poeng at regelverk i sammenheng med markedsføring og merking av reklame varierer mellom land, og i Norge så skal jo all form for reklame merkes i henhold til markedsføringsloven. Men det vi ser i vår analyse er at majoriteten av de videoene som inneholder skjult reklame blant norske influensere, så er det influenserne sine egne produkter og merkevarer som blir promotert uten at dette er oppgitt. Eksempel på dette er at en influenser bruker et plagg fra et eget klesmerke uten å opplyse om dette i videoen, som vi for eksempel ser et eksempel på her. En annen forskjell mellom regelverk er at det er ulovlig å reklamere for alkohol i Norge. Utenlandske influensere kan reklamere for alkohol, av det vi vet, enten lovlig ved å merke det som reklame, eller som skjult reklame, bare ved å vise alkoholholdige drikker. Vi ser for eksempel at amerikanske KSI, som vi nettopp nevnte, har kommet med en egen sportsdrikk. Han postet videoer på YouTube som inneholder skjult reklame for et spritmerke som er kalt Ignite. Det er gutta i alderen 13-18 år som følger KSI på YouTube og TikTok, og som dermed da kan bli eksponert for denne typen skjult reklame. Med andre ord så ser vi det at norske influensere i all hovedsak er gode på å merke sponset innlegg som reklame, men det er likevel verdt å merke seg det at norske ungdommer følger flest utenlandske influensere, og at utenlandske influensere ikke er like oppmerksomme på å merke videoer med spons og reklame. Og nå skal Malene fortelle litt mer om hva unge blir eksponert for på YouTube og TikTok. Yes. Noe av det siste vi skal snakke om er hva barna blir eksponert for av innhold som er mindre barnevennlig, hvis man kan si det. Vi har registrert alle gangene barna blir eksponert for animert vold, lettkledde kropper, alkohol, tobakk eller seksuelt innhold. Og av de 812 videoene som er gjennomgått, så inneholder nesten 300 av de en form for eksponering av noen av disse temaene. Og som diagrammet her viser, så er det animert vold som eksponeres absolutt mest.
med over 100 poster. Dette vises i gaming-videoer, som tema med flest innlegg i analysen. Videoer innenfor denne kategorien av varierende eksplisitt innhold, fra tegneseriefigurer som skyter eller banker opp andre figurer, til karakterer som ligner mer på mennesker med animert blod som spruter. Eksponering av kropp følger ganske tett etter over 100 videoer der også, som eksponerer lettkledde kropper. Dette inkluderer også videoer av influensere som lettkledde uten at innholdet trenger å være av seksuell karakter. Majoriteten av videoene som eksponerer kropp finner vi under temaet hverdagsvlogging. Og det samme gjelder eksponering av alkohol. Altså ser vi først og fremst lettkledde kropper og alkohol som en naturlig del av influensene sin hverdag. Videre så ser vi at seksuelt innhold eksponeres i 16 videoer. Her finner vi flest innenfor temaet hverdagsvlogging. Dette er for eksempel videoer der influensere snakker om sex, eller der vi ser reklame for sexleketøy. Minst eksponering finner vi av tobakk, som kun er synlig 1% av innleggene. Og hvis vi ser litt nærmere på forskjellene mellom hva jenter og gutter eksponeres for, så ser vi her at 1 av 4 innlegg fra influenserne som guttene følger eksponerer animert vold, alkohol eller tobakk. Lettkledde kropper. Tobakk eksponeres bare for jenter. 1 av 3 innlegg rettes mot jenter inneholder eksponering av tobakk, alkohol, kropp eller seksuelt innhold. Vi ser her at gutter mellom 9 og 12 er de som eksponeres mest for animert vold gjennom videoer av dataspill. Jenter mellom 13 og 15 blir i større grad eksponert for influensere som drikker alkohol, seksuelt eller lettkledd innhold. Det er først og fremst de eldste jentene mellom 16 og 18 som blir eksponert for seksuelt innhold. Totalt sett så ser vi at jenter blir eksponert mest for alle disse temaene, mer enn guttene blir. Blant guttene så er det de yngste som eksponeres mest, og da først og fremst for animert vold. Jentene blir ikke eksponert for like mye i den yngste aldersgruppen, men jo eldre jentene blir, jo mer eksponeres de for. De eldste jentene blir først og fremst eksponert for seksuelt og lettkledd innhold i tillegg til alkohol. Så litt forskjeller er det altså mellom hva de to ulike kjønnene blir eksponert for. Helt til sist har vi sett på forskjellen mellom hva som publiseres i de to ulike kanalene, altså YouTube og TikTok. Ja, for vi tenkte at det kunne være interessant å tydeliggjøre litt mer om, og i tilfelle hva som forskjellene mellom YouTube og TikTok, både når det gjelder type innhold som blir publisert, og i form av engasjement fra følgerne. Og det vi ser at plattformene legger visse føringer for hva som publiseres. Vi ser for eksempel at det en overvekt av spillvideoer, hverdagsvlogger og ulike typer utfordringer på YouTube. Dette er videoer som gjerne på 10 minutter eller mer, der det for eksempel vises en lengre sekvens av et spill som spilles, eller at influenserne tar med følgerne sine rundt i hverdagen. I analyseperioden så hadde TikTok en begrensning på at videoene kunne være på maks 3 minutter. Så på TikTok så vi at det var mer vanlig med korte klipp av morsomme situasjoner, klipp hvor influenserne viser et produkt de har blitt sponset av, eller at de filmer seg selv mens de for eksempel sminker seg. Når det kommer til ungdommene som følger disse influenserne, så ser vi at jenter ser desidert mest på hverdagsvlogger på YouTube, mens gutter ser på spillvideoer på YouTube. Det vi også ser i analysen at videoene på YouTube blir mest sett og kommentert, mens videoene på TikTok blir mest likt. Og dette henger jo nok tett sammen med både bruken og designet av disse plattformene. Det at TikTok jo laget for at man skal scrolle fort gjennom, og at man enkelt kan like bare ved å dobbeltklikke på en video. Mens på YouTube så kan det kanskje forme seg mer slags community, der det flere som ofte kommenterer på de samme videoene, og at man da kan føle et type samhold da, på denne plattformen. Vi ser altså at det noen forskjeller i både innhold som publiseres og i form av engasjement på de to plattformene.
Og helt til slutt så tenkte jeg at jeg skulle bare oppsummere noen av de viktigste funnene fra analysen vår. Og det vi ser jo at det variasjoner i hvilke influensere gutter og jenter følger på TikTok og YouTube, noe som igjen da medfører at de kan bli eksponert for ulikt type innhold. Generelt sett så ser vi det at jenter ser mest på hverdagsvlogger, mens gutter ser mest på spillvideoer og utfordringer. Like interessant som det de ser, er det de ikke ser, eller ikke får tilgang til å se på. Og i analysen vår så ser vi at kun 2% av postene dreier seg om mer samfunnsaktuelle tema. Det vil si videoer som handler om miljø, klima, sosialt engasjement eller mental helse. Men det å reklamere for ulike produkter og merkevarer er derimot utbredt blant influenserne, og vi finner reklame i hele 45% av videoene. Det blir reklamert allermest for spillet Fortnite, men vi finner også reklame for blant annet XXL, Adidas, Lyko, Junkyard og NordVPN. Men allermest utbredt er derimot reklame for influenserne sine egne produkter og merkevarer. Som nevnt så ser vi også i analysen at 17% av postene inneholder skjult reklame, og da er det spesielt for influenserne sine egne produkter og merkevarer. Både norske og utenlandske influensere poster videoer med skjult reklame på YouTube og TikTok. Til slutt, som Malene nevnte, så finner vi at 1 av 3 innlegg fra influenserne som jentene følger inneholder eksponering av tobakk, alkohol, kropp og eller seksuelt innhold, mens 1 av 4 innlegg som gutter ser på eksponerer animert vold, alkohol eller lettkledde kropper. Avslutningsvis må vi bare si at dette her har vært en veldig interessant analyse å gjennomføre for å se nærmere på hva norsk ungdom faktisk blir eksponert for på sosiale medier og hvilke influensere som er mest populære. Det som kanskje noen av dere har lagt merke til er at den mye omdiskuterte norske influenseren Sofie Lise, hun er ikke på denne lista over de 22 mest populære influenserne blant barn og unge fra 9 til 18 år. Så dette viser at det ikke nødvendigvis er de influenserne som får mest omtale i norske redaksjonelle medier, som faktisk er de som norske barn og unge følger på sosiale medier. Men det er likevel et poeng at influensere har enormt stor påvirkningskraft, og det ser vi jo bare nå når norske ungdommer skal hamstre sportsdrikken Prime og få den frakta fra USA, fordi det er få norske butikker som selger den på, i dagligvarerbutikkene. Landegrensa har dermed ikke så veldig mye å si når det kommer til sosiale medier og påvirkning. Til slutt så vil vi bare takke for oss og si takk til Medietilsynet for at vi fikk lov til å være med på denne analysen. Og for dere som er interessert i å lese mer om denne rapporten og se mer av funnet, så ligger den både på Medietilsynet sine hjemmesider og på retriever.no. Takk for oss. Flott. Tusen hjertelig takk, Ragnhild og Malene, for en veldig god analyse og veldig fin presentasjon. Og dette er jo veldig mye å ta tak i. Altså dette som vi ser her er jo... Det er jo vi som tilsynsmyndigheter som skal passe på at det ikke blir for mye reklame og at disse influenserne følger regelverket. Og derfor har vi invitert Marit Evensen, som er underdirektør i Forbrukertilsynet, for å fortelle litt om hvordan dere jobber med problemstillingene. Vær så god. Hei. Ja, mitt navn er Marit Evensen. Jeg kommer fra Forbrukertilsynet. Jeg er underdirektør der. Veldig spennende å være her i dag. Dette er jo... dessverre ikke helt overraskende tall for oss. Men det er veldig viktig at vi har for konkrete tall, og at våre mistanker om hvordan det er der ute stemmer, og at vår innrettelse av arbeidet vårt blir riktig. Og det er også viktig i forhold til vårt samarbeid med Barne- og familiedepartementet, som vi får bestillinger fra. Og dette med markedsføring mot barn er et prioritert område hos oss. Det jeg skal snakke om i dag er jo skjult reklame.
i sosiale medier. Først vil jeg bare si kort hvem vi i Forbrukertilsynet er. Vi er jo en offentlig tilsynsmyndighet, og vi har to hovedoppgaver. Og det er å forhandle eller hjelpe forbrukere i konkrete tvister de har med næringsdrivende. Og der har vi en egen tvisteavdeling. Og så er det den avdelingen jeg jobber i, hvor vi fører tilsyn med de næringsdrivende. Og der fører vi da tilsyn med ulovlig markedsføring og urimelig handelspraksis og avtalevilkår. Ja, og så er det nærmere om regelverket. Det er jo det, vi kan jo ikke stoppe reklame i sosiale medier. Det er jo lov, men det er jo noen regler som både de næringsdrivende må forholde seg til, og influenserne, eller det vi kaller påvirkere. Og det er regulert, og godt regulert, i markedsføringsloven. Og det generelle utgangspunktet er at all markedsføring skal utformes og presenteres slik at den tydelig fremstår som markedsføring. Og det vil si at forbrukeren umiddelbart skal forstå at det hun eller han ser eller hører er markedsføring. Dette følger av markedsføringsloven, men det bygger på direktiver. Så dette gjelder i hele Europa. Det sentrale hensynet bak forbudet mot skjult reklame er at forbrukeren skal forstå når de blir eksponert for reklame, sånn at de forholder seg mer kritisk til innholdet de får presentert. Og muligheten til å skille markedsføring fra annet innhold er en grunnleggende forutsetning for å være kritisk til det du blir utsatt for. Og det som er viktig å vite om markedsføringsloven er jo at den er teknologinøytral. Det vil si at uavhengig hvor markedsføringen publiseres, skal forbrukeren umiddelbart forstå at det er markedsføring. Altså gjelder bestemmelsen både markedsføring på TV, i det offentlige rom, men har kanskje aller størst betydning i sosiale medier. For der er det ikke like lett å forstå hva som er reklame og ikke. Og i sosiale medier så blir dette spesielt viktig. For i sosiale medier så ser man ofte, som vi har vært inne på tidligere i dag, en sammenblanding av personlige innlegg. Og det er jo gjerne derfor barn følger disse påvirkerne. Det er fordi at de er morsomme, det skjer gøye ting, men det er også reklame der. Og da er det vanskeligere for barn å oppdage at de blir utsatt for reklame. Og derfor, på sosiale medier, så har vi stilt opp noen krav. At det er helt nødvendig å merke markedsføringsinnlegg på en særskild måte, sånn at følgerne umiddelbart forstår at innlegget er markedsføring. Og når reklame retter seg mot barn og unge, eller kan ses eller høres av barn og unge, så er det ekstra viktig at det tydelig fremgår at det foreligger markedsføring, på grunn av at barn er vanskelig for å skjønne at det er det. Vi har jo hatt et fokus på det i lang tid, og vi ser jo også at undersøkelsen her viser at norske påvirkere, de har blitt bedre på å merke, og det er vi glad for. Bare i fjor så hadde vi to tilsynsaksjoner på det området her. Da hadde vi hovedfokus på annonsør, altså de som bruker påvirkere i sin markedsføring. Og da sendte vi ut, vi har sendt ut nærmere 100 orienteringsbrev, hvor vi gjør dem kjent med regelverket. Og vi har også utviklet en digital veileder som gir gode eksempler, så det skal også være lett for påvirkerne å sette seg inn i regelverket og hva som skal til og hva vi krever. Så vi har også, som heldigvis, så viser jo den undersøkelsen at annonsørene har blitt flinkere, altså de som har hovedansvaret, men der påvirkerne markedsfører egne produkter, så har vi en vei å gå, og der har vi satt et større fokus nå i det siste. Og den siste aksjonen vår hadde fokus på det med egen reklame.
Og det vi ser en typisk utfordring når vi har aksjon, at det en total mangel på merking på flere innlegg, eller at merket forsøkt skjult. Det ser du et eksempel på den foilen jeg har oppe her, så reklamemerket bak brukernavnet, og det ikke godt nok. Og vi ser også at kanskje merkingen har for liten skriftstørrelse eller farge, og at det brukes uklare ord som kanskje vanskelig for barn å skjønne, sånn som ad og spons. Vi ønsker at det skal stå reklame eller annonse i disse innleggene. Og så skal det fremgå på en tydelig måte. Ja, man kan si at i noen ganger så det kanskje ut fra sammenhengen så bør også barn forstå at det markedsføring. Men vi tenker at sånn som sosiale medieplattformer utviklet nå, så kan du komme inn på en påvirker som du ikke vanligvis følger og se et tilfeldig innlegg, og da skal du forstå umiddelbart at det reklame eller markedsføring, eller så du i strid med loven. Og hva markedsføring? Reklame og markedsføring alt som kan være med på å fremme næringsdrivende salg av et produkt eller en tjeneste, og som en påvirker får betalt for, eller andre fordeler for å omtale eller eksponere. Og det reklame, uansett om det legges ut påvirkerens personlige mening om produktet, at de mener selv at det bra, eller om annonsør har bestemt hvordan innlegget skal utformes. Eksempler på hva reklame kan være jo at en påvirker får betalt eller mottar fordeler for å legge ut noe om et produkt, eller at de får andre fordeler som for eksempel gratis inngang, gaver, hvor det en forventning om at det skal omtales, selv om det ikke foreligger noe skriftlig avtale. Og vi har jo også disse løpende ambassadøravtalene. Da skal også innleggene merkes. Så det ganske lav terskel før vi anser det for markedsføring. Og som vi flere tidligere har vært inne på, så det særskilte regler for markedsføring rettet mot barn, eller som kan ses eller høres av barn. Og det som viktig å huske på da, at sånn som sosiale medier utformet i dag, så kan det meste av markedsføring ses eller høres av barn, selv om det kanskje ikke ment for barn. Og der har vi, det lov å markedsføre mot barn, men du må da være oppmerksom på de særskilte bestemmelsene i markedsføringsloven. Og markedsføringsloven paragraf 19, det generalklausulen i barnebestemmelsen om vernet til barn. Og det at man skal alltid vise aktsomhet og få barns påvirkelighet, manglende erfaring og godtroenhet. Og den må man ta, den bestemmelsen viktig å ta med inn også i det arbeidet om at det vanskelig for barn å identifisere reklame. I tillegg så det et krav i markedsføringsloven at man skal ha god markedsføringsskikk. Og det man skal også i tillegg ha god markedsføringsskikk overfor barn. Og det vil si at man ikke kan gjøre følgende. Man kan ikke i markedsføringen oppfordre til lovbrudd, farlig adferd eller brudd med vanlige sikkerhetsnormer. Man kan heller ikke spille på sosial usikkerhet, dårlig samvittighet eller dårlig selvtillit. Og man kan ikke bruke skremmende virkemidler som egnet til å skape frykt eller angst, eller bruke aggressive virkemidler som vold, seksualitet eller rusmidler. Så på bakgrunn av den bestemmelsen her, så kan kroppspress eller markedsføring som bidrar til kroppspress være ulovlig etter nærmere vurderinger. Og også som medietilsynet var inne på, så det forbudt med direkte kjøpsoppfordringer til barn. Det noe som vi kaller en aggressiv handelspraksis som forbudt. Og det beror jo på en konkret vurdering av kjøpsoppfordringen. Hvor klar den formulert?
Altså, bruker du ord som løp og kjøp, eller oppfordrer barnet til å mase på foreldrene, så det, kan det være en maseoppfordring. Og hvis, særlig også da, hvis markedsføring direkte rettet mot barn. Og i tillegg så det en vurdering om hvor lett det å kjøpe produktet. Hvor lett det tilgjengelig? Det et klikk unna, eller det lett tilgjengelig for eksempel i dagligvarebutikker, så det enkelt for barn å få tak i? Så skal jeg komme nærmere inn på hvem som har ansvaret for denne markedsføringen. Dette jo noe vi har jobbet med lenge i Forbrukertilsynet, og som jeg har fått stadfestet i Markedsrådet. Og når de store selskapene velger å benytte påvirkere til å markedsføre produkter eller tjenester på sine vegne, vil da det selskapet ha hovedansvaret for at reglene i markedsføringsloven overholdes. Og det vil si at annonsøren har hovedansvaret for at markedsføringen både riktig merket og riktig utformet, selv om også påvirkeren kan få et selvstendig ansvar. Og i forhold til egen reklame, så det jo de selv som har ansvaret. Så det som viktig i forhold til for da annonsør å huske på, at de må ha opplæring av påvirkerne sine, de må ha rutine for det, og spesifisering av krav til utforming av innhold i markedsføringen. Og så må de i tillegg så må de følge opp påvirkeren, og så sjekke om de overholder loven, eller så kan de få et ansvar. Så det ganske stort, og det bør de tenke igjennom, men de har jo også, som vi ser av den undersøkelsen, blir flinkere der. Vi prøver også å lage gode veiledere, sånn at påvirkerne selv enkelt kan overholde det norske regelverket. Nå har jeg sagt litt om det. Nå går jeg inn for avslutning, for jeg har fått beskjed om at nå tiden ute. Jeg kunne sagt mye mer. Men hvordan vi jobber... Vi prøver jo å forebygge og stoppe ulovlig markedsføring og ulovlig handelspraksis. Og vår primære arbeidsmetode veiledning og dialog med de næringsdrivende. Og vi prøver å lage gode, forståelige veiledere som lett tilgjengelige for de næringsdrivende. Men vi har selvfølgelig anledning til å fatte vedtak og ilegge økonomiske sanksjoner hvis reglene ikke overholdes, og det gjør vi, og det har vi også gjort på det med skjult reklame. En siste ting jeg vil si jo at vi i tillegg jobber forebyggende. Vi har fått i oppdrag av Barne- og familiedepartementet å utvikle reklameskolen. Det et digitalt undervisningsopplegg som gratis og tilgjengelig for alle skoler i Norge, foreløpig utviklet på ungdomsskolen. Og der vi lærer barn om hva markedsføring og slik at de kan være bedre rustet til den kommersielle verden de lever i, som blir mer og mer digital. Det var det jeg hadde. Takk for meg. Flott. Tusen takk for det. Det veldig... Der hadde vi faktisk reklameskolen der, ja. Da skal vi rigge litt om, og du, hvis du ikke følte at du fikk sagt alt, så kan du fortsette å være på scenen, for du skal være med i den paneldiskusjonen som vi skal gå inn på nå. Der har vi fått med oss Marte Bruseth Lunde, som styremedlem i Inch, som en, ja, det skal hun fortelle mer om etterpå, men hun også leder for Tise Advertising, som driver altså med influencer-markedsføring. Og så har vi også med Mathilde Hogsnes, som doktorgradsstipendiat ved Høgskolen Kristiania, og har forsket spesielt på influensernes praksis. Så det Marit Evensen, ja. Og i tillegg så har vi med Isak Elstad Røsne, som leder i Press Ungdom, som en ungdomsorganisasjon i Redd Barna. Så velkommen opp på scenen, og det Mari Velsand som leder debatten. Der.
Er det lyd? Bra. Hvis jeg står litt sånn, så ser dere alle. Ja. Bare kom fram. Både undersøkelsen Barn og medie 2022, som jo vi har gjort i Medietilsynet, og denne analysen som Retriever har presentert for oss i dag, om hva slags innhold som influenserne formidler til barn og unge, har jo gjort klart for oss at barn og unge utsettes for et ganske stort kommersielt press. Og hva slags konsekvenser det kan ha, og hvordan vi i større grad kan beskytte barn og unge mot den type press, skal vi snakke litt mer om nå. Og jeg har først lyst til å ta en liten runde til dere alle fire, som jo ser dette her fra litt forskjellige ståsted. Hva er liksom reaksjonen på de tallene vi har lagt frem nå i dag? Nå har vi jo sett det fra ulike perspektiver, og det bygger jo opp under det samme at norske barn og unge, de utsettes for et stort kommersielt press i sosiale medier, og mye går også på ting som kan skape både press og avhengighet. Hva tenker dere om disse tallene? Ja, nei, jeg synes det er utrolig interessant, den der økende kommersialiseringen i industrien. Og vi har jo blant annet sett på et lignende studie, hvor vi har sett på i hvilken grad influensere er kommersielt konstruerte på ulike plattformer, og hvordan produkter og tjenester er innlemmet i innholdet deres. Og vi ser at vi har tatt en skandinavisk kontekst, og vi har sett på Instagram at antallet kommersielle innlegg er omtrent 50%, på TikTok omtrent 30%, og YouTube så er det hele 75% kommersielt innhold blant influensere. Og jeg tenker jo at en annen interessant del av det er at mange av de mindre påvirkerne, de mikropåvirkerne, er faktisk veldig så kommersielt konstruerte som de store. Og vi ser også forskningsrapporter som sier at følgere nå i større grad er med på og følger influensere for å bli introdusert for produkter og tjenester. Så industrien har på mange måter beveget seg fra å være et sosialt fenomen til å bli et i høyeste grad kommersielt fenomen. Mm. Vi skal høre litt mer om din forskning etter hvert, Mathilde Hognes. Jeg har lyst til å gå til deg, Isak. Du representerer jo barn og unge her, og dere i Press, som også er ungdomsorganisasjonen til Redd Barna, har jo vært veldig opptatt av nettopp det som vi snakker om i dag. Dere har jo denne Gullbarbie-prisen, som dere også bruker som et virkemiddel i denne sammenheng. Hvordan reagerer du på disse tallene? Nei, det er jo mange av tallene som ikke er så overraskende, eller som vi vet jo at barn og unge følger influensere, og at influensere påvirker dem på mange forskjellige måter, enten det er gjennom reklame eller annet, på en måte ikke barnevennlig innhold. Men vi er jo bekymret for at barn og unge ned i liksom 9-årsalderen blir eksponert for innhold de ikke skal eksponeres for, særlig når dette er på en måte reklame og mer eller mindre på en måte direkte oppfordringer til at barn skal handle og barn skal gå ut og kjøpe energidrikker og sjokoladeboller. At vi er jo, vi ser jo et behov for på en måte endringer her for at dette ikke skal være på en måte realiteten til barn og unge på nett. For vi vet jo at barn og unge har en rett til å være på nett, og at det ikke er en løsning å skulle fjerne nettilgangen til alle barn og unge. At vi er nødt til å fokusere på å gi barn og unge på en trygg arena, der hvor de kan game fritt uten at de på en måte skal oppfordres til å kjøpe medlemskap eller hva enn det skulle være. Marit Evesen, Forbrukertilsynet, du sa jo i innlegget ditt tidligere i dag at det var ikke så overraskende for deg, sett ut fra den innsikten som du har fra deres perspektiv. Nei, det er dessverre ikke det, men det som, og det tror jeg vi, den kommersielle biten, den tror jeg kanskje ikke vi helt får stoppet, men det som er viktig er jo at markedsføringen som foregår er innenfor loven og de reglene vi har. Og det er jo, der er vi kanskje tallene litt overraskende. Vi har vel hatt en mistanke. Vi får jo ikke, der barn opererer i dag, så har jo ikke alltid vi voksne helt oversikten over hva som foregår. Og at det er så store tall kanskje på ulovlig markedsføring som alkohol og tobakk.
Det jo litt skremmende. Og så det jo det der internasjonale perspektivet som gjør kanskje at vi må samarbeide enda tettere over landegrenser. Og vi har jo et internasjonalt samarbeid med de andre forbrukermyndighetene som vi kanskje må ta enda større tak i da, i og med at de følger så mange utlandske påvirkere, og der har jo ikke vi en sånn direkte tilsynsmyndighet automatisk. Så jeg skal snakke litt mer om det etterpå, for det en veldig interessant problemstilling her, men jeg har lyst til å først gå til deg, Marte Bruseth Lunde. Du styremedlem i INSH, som du skal få si litt mer om, men det jo altså en sammenslutning av influensere, så du står her på en måte som representant fra synderne. Hva tenker du om materialet her i dag? Du, det egentlig ikke overraskende sånn sett. Jeg har jo vært på management-siden tidligere også, og har jo sett den her gradvis, altså både liksom hvem det de følger, og at det utenlandsk og alt dette, og at du søker jo oppover i alder på hvem du følger, men også kommersialiseringen, men det blir jo det et marked som vokser helt sykt. Og det vi i INSH prøver å få til nå, jo det å lage et fellesskap for påvirkerne, for at de skal kunne, jeg tror mange mangler, hva skal jeg si, et støtteapparat og kollegaer og noen å prate med og diskutere disse tingene, hva det som riktig og galt, hva skal vi publisere og så videre, og at det kanskje hjelper litt med en gullerot og en slags la oss gjøre dette sammen, heller enn bare liksom krigstyper i aviser og ovenfra og ned og så videre, selv om altså, misforstår meg rett, det gjøres kjempe mye bra med veiledere og alt mulig, men vi tror litt på at den der involveringen av påvirkerne selv da, vil kunne ha en effekt på å få en litt sunnere feed der ute. Det jo mange av disse påvirkene som selv unge, og det jo en, selv om du, Marit, tredjeord for regelverket, så må vi vel også innrømme at det ikke bare enkelt å sette seg inn i. Så hva kan sånne som dere da gjøre for å hjelpe disse unge påvirkene til at de både kjenner til og vet hva de skal gjøre for å følge regelverket? Det i hvert fall en start. Du, jo, og det som sagt, jeg husker jo da jeg jobbet som manager i en YouTube-verden, at vi brukte jo disse veilederne og alle disse retningslinjene veldig aktivt og tok møter med både medietilsyn og forbrukerrådet og alle mulige for å sørge for at vi som management tolket det riktig og kunne være gode rådgivere videre. Og jeg oppfatter jo at de fleste har lyst til å gjøre det riktig. Men du jo litt prisgitt at du har de her litt gode portvokterne rundt deg, da, som kan hjelpe deg å tolke og forstå. Og når du har en 17-åring som fikk en million views over natta og plutselig populær gamer, så har du ikke nødvendigvis innsikten. Og så kommer annonsører direkte til deg og sier «Hei, vil du ha masse penger for å si dette?» så skjønner jeg jo at det kan være litt vanskelig, og at du litt avhengig. Så det jo litt, ja, litt det vi håper også om å prøve å skape et sånn faglig fellesskap, og belyse litt sånn både statistikk og hva unge selv sier at de har lyst til å se. Vi tror jo at det et superpotensial for å kunne snakke om mer samfunnsnyttige ting, og for å kunne bruke stemmen sin på en annen måte. Der jo folk som dukker opp i feeden til folk daglig og flere ganger daglig. Det jo liksom en naturlig del av hverdagen, og det å kunne snu litt om på hvordan de da får bruke den påvirkningskraften, der tror vi det ligger potensialet da. Hvis du hører litt mer om forskningen din, for hva kan du si om det du ser sånn mer langsiktige trekk i forhold til dette markedet? Vi har jo sett på da Instagram, YouTube og TikTok, og da spesielt innenfor kvinnelige mote- og skjønnhetsinfluensere, så det jo det vi har sett på. Og vi ser at det egentlig ganske store skiller mellom hva slags type narrativ de representerer på de ulike plattformene, og vi har sett på det kommersielle da. Så på Instagram så det sånn overordnet et veldig sånn livsstils-tema blant influenserne, hvor de innlemmer produktene og tjenestene veldig sånn subtilt inn i innholdet. Så her det litt vanskeligere for følgere å skille mellom det kommersielle og det sosiale. Mens på TikTok så det faktisk litt mer transparent. De lager gjerne underholdende innhold av produktene de promoterer, men samtidig så det ekstremt underholdende det innholdet, så vi tror likevel at det blir konsumert som underholdning fremfor et kommersielt innlegg. Og så det jo også algoritmene til TikTok som med på å gjøre at
det blir en intensivering av påvirkningen, for du får allerede innhold som du er interessert i. Og på YouTube så ser vi også at det er en sånn kobling mellom både det vi ser på Instagram og på TikTok, der du underholder noe engasjerende, men også det livsstilsegmentet som også Retriever snakket om, at det ofte ender opp litt subtilt også. Så ja, det er liksom overordnet noe av de funnene vi har sett på narrativbiten da. Og så blir jo, vi ser også at industrien gradvis blir mer nisjebasert. Så tidlig så har vi vært veldig, vi har sett på influensere som hovedsakelig kvinner innenfor mote og skjønnhet, mens nå så er det en rekke nisjer, alt fra trening og helse til hundinfluensere, katteinfluensere, og greeninfluensere, avinfluensere, som har helt ulike kulturer innad i sine nisjer. Så det var veldig spennende. Og et annet poeng som jeg tenker er veldig spennende, er også at følgerne blir gradvis mer passive. Så før på Facebook og Instagram for eksempel, så kunne du så følger og bli venn med folk, som, hvor du kan på en måte til en viss grad velge litt hvem du vil bli påvirket av. Men på TikTok og også Instagram, som adopterer en del av TikTok sitt system, så blir følgerne mer passive, og påvirkningen kommer til dem, og ikke nødvendigvis motsatt. Og det kan være en vanskelig utvikling å følge med på, men ja, veldig viktig. Isak, vår undersøkelse viser jo at det er mange barn og unge selv som opplever at de får for mye reklame. Hva tenker du om det? Nei, jeg tror jo det er veldig naturlig når man ser det kommersielle presset. Og det er jo både noe med det digitale, at når man er på sosiale medier for å snakke med venner, men ved siden av så får man opp reklame etter reklame. Så er jo det på en måte med på at det, på en måte, det private og forbrukerlivet på det ikke kan skilles på den samme måten. At man ja, kanskje ser reklamene på det mer fordi de er der hvor barn og unge er, som jo er på sosiale medier. Og jeg tror det er på en måte et ønske man burde ta på alvor, også på det for den kommersielle suksessen, og så blir barn og unge lei av reklame, så kommer de ikke til å på en måte følge etter det eller kjøpe produktet. At man kanskje bør, at det ikke det, på en måte, store kommersielle presset er det som gir på en måte suksess, at man også bør tenke over, ok, når passer det seg å reklamere for ting, når som på en måte influencer, når passer det seg å bli sponset, og når burde man måtte todene ned og heller publisere bare sine egne meninger uten at det er et produkt involvert. Marit, litt tilbake til dette med regelverket. For det norske regelverket som du har redegjort for i dag, det er jo forholdsvis klart i hvert fall, og har jo noen tydelige punkter når det gjelder særlig reklame som kan ses og høres eller fanges opp av barn. Men så ser vi altså at det er særlig utenlandske influensere som norske barn og unge følger. Og så er det vel sånn at hvis man kan si at de retter seg spesifikt mot norske forbrukere, så omfattes det av den norske markedsføringslovgivningen. Men utfordringen er jo at det er vanskelig å si at de gjør det, ikke sant? Så det betyr jo på mange måter at sånn som jeg i hvert fall tolker det, at det er vanskelig å få disse utenlandske influensene liksom innenfor norsk regelverk, og da står vi jo egentlig overfor en utfordring at en stor del av det som barn og unge følger da, gjerne har en type reklame som ikke er tillatt etter norsk regelverk, men som vi likevel ikke kan gjøre så mye med, og det er jo et dilemma. Absolutt, jeg tenker jo, men i forhold til det europeiske samarbeidet så har vi ganske like regler, og det markedsføringsloven bygger jo på direktiver. Så det her er jo noe vi må ta opp i det internasjonale samarbeidet, tenker jeg, og få til gode løsninger der, for der har vi jo et samarbeid, og få det til å fungere godt. Og der tror jeg det norske forbrukertilsynet har vært litt sånn i forkant i forhold til influensermarkedsføring. Så vi må kanskje ta det litt, dra det internasjonale lasset litt der, på hva vi har gjort, og så må vi prøve å samarbeide bedre på akkurat det, og så prøve å følge opp det internasjonale også, særlig der vi har likt regelverk da. Og så skjer det jo spennende ting på EU-nivå. Det kommer jo en det som heter Digital Services Act, der man jo
der det skjer at det blant annet blir lettere å ta ned innhold som ulovlig etter nasjonal lovgivning. Og det blir jo også et forbud mot målrettet markedsføring mot barn og unge. Så det skjer jo positive ting på EU-nivå. Men det er en utfordring, tenker jeg, at vi ser at det er såpass mye reklame som også ikke er merket. Og sånn sett positivt at de norske er blitt flinkere til å merke, som du også var inne på, men at de utenlandske som da i stor grad er i feeden til norske barn og unge, både har skjult reklame og reklame som da egentlig ikke er tillatt etter norsk lov. Nå tok jo statsråden Tore tidligere i dag, som vi fra Medietilsynets side også er veldig glad for, at man skal gå gjennom regelverket og se om det kan bli enda tydeligere, og se hvordan håndhevingen også kan gjøres ytterligere mer effektiv. Ja. Hva tenker dere fra Forbrukertilsynets side at det er særlig viktig å se på i denne sammenheng? Jeg tenker jo det er viktig, det er kjempenyttig å gå gjennom regelverket, og da gjør jo også at alle myndighetene blir bedre kjent med hverandres områder. For jeg tror jo at vi har per i dag, vi har et bra regelverk, og så tror jeg kanskje at det handler mer om samarbeid, at vi må samarbeide tettere tilsynene imellom, og at det kan være en veldig bra løsning da. Men det vil jo det arbeidet som er i gang nå, og der skal jo vi også i Forbrukertilsynet bidra inn, og det gleder vi oss til, det er kjempespennende. Hva tenker du som representerer bransjen i denne sammenheng om regelverket sånn som det er? Er det enkelt nok å forstå? Er det på en måte som gjør at det er greit å forholde seg til, eller er det noen behov for endringer her? Nei, altså jeg tror det er jo mest av alt det at det er en bransje som beveger seg så raskt og som vokser så fort, at når man sitter og jobber regelverk og jobber med den type ting, så er det litt vanskelig å holde tritt. Fordi med en gang du har klart å satt noen reguleringer på noe, så popper det opp noe helt annet som går på tvers, og så er det... Så jeg tror det vil være en vanskelig greie også fremover. Jeg tror ikke det blir et lettere arbeid, men jeg tror jo det gjøres et godt arbeid der. Så tror jeg at det liksom, vi kan jo i Norge snakke om hva vi kan gjøre, og gjøre alt vi kan, og samarbeide, og prøve å endre. Og så kan man jo håpe at man gjennom det kanskje også gjør forbrukerne mer robuste, da, og kanskje det er lettere å skjønne når en utenlandsk som spiller på et helt annet regelverk kommer og pusher noe i trynet ditt, så er du liksom, du er vant til at det trenger ikke å være sånn, og jeg trenger ikke å ta dette til meg. Vi har jo blant annet inngått et samarbeid nå langsiktig med Mental Helse Norge, og drive og kartlegge der hvordan liksom er ståa, og hva tenker de unge selv, og hva vil de ha, hva vil de utsettes for, hva synes de er problematisk. Og det tenker vi å aktivt bruke i samtale med påvirkerne som blir en del av vårt fellesskap, for å også at de skal forstå det, og at de skal være med på sånn, ok, så kanskje hvis vi skal putte ut litt mer av dette og litt mindre av dette, så vil totalen av det kanskje også føre til at den som sitter på andre enden oppleve litt sunnere greier, da, og kanskje blir de mer robuste mot disse ekstremkommersielle utenlandske profilene som står og pusher. Bare komme med en kommentar, og det viser jo den siste rapporten til SIFO også, at barn ønsker å lære mer om reglene, sånn at de kan de i møte med den kommersielle verden de ser hver dag. Da. Så det er jo veldig positivt, så jeg har tro på det. Da fra et forskerståsted, hva tenker du kommer til å skje med denne bransjen fremover? Hvilke utviklingstrekk er det vi kommer til å få, tror du? Jeg tenker at noe av det positive tror jeg handler om at vi blir mer bevisste rundt influenseres påvirkningskraft, og også systemet rundt sitt ansvar i å bygge opp influensere. Jeg synes for eksempel Sofie Elise ved NRK-skandalen er et godt eksempel på hvordan det ble lagt vekt på NRK sitt ansvar i å bygge opp henne som profil, og det tenker jeg er kunnskap som er kjempeviktig og relevant for oss fremover. Og så, ja, så tror jeg vi blir mer bevisste, men så er det litt skummelt dette med det tekniske og algoritmene som gjør at vi blir mer passive. Så jeg tror det er veldig viktig at alle som er involvert holder tett med industrien, at vi skjønner konsekvensen av den. Da. Så ja, jeg tenker at jeg er optimistisk, for jeg tror vi får mer kunnskap, og jeg tror vi blir mer bevisste rundt industrien og roller, forventninger. Men så er den under en såpass rask utvikling også, at det krever litt av oss å følge med.
Isak, hva tenker du det viktigste som må gjøres for I større grad å beskytte barn og unge for kommersiell påvirkning I sosiale medier? Nei, jeg jo veldig med det enige at det viktig at man blir mer oppmerksom på både influenserne og på måte de som sponsorer influenserne sitt ansvar, men så tror jeg også at man at det viktig at man tar en ordentlig gjennomgang av både lovverket og håndhevingsmekanismene for å sørge for at de på en måte tåler at det går så fort fremover. At man sørger for at lovverket faktisk reflekterer det barn og unge og resten av befolkningen for øvrig møter på nett, og at man også mer på en måte solide mot at dette en bransje vi vet utvikler seg veldig raskt. Vi kan jo ikke helt vite hvordan det kommer til å utvikle seg, men at man nødt til å sikre at man ikke nødt til å oppdatere dette lovverket årlig, for det tror jeg kan bli litt mye arbeid, men jeg tror det på høy tid med en ordentlig gjennomgang. Hva det viktigste bransjen selv kan bidra med, tror du? Åh, det jo egentlig å være bevisst sitt ansvar. Jeg føler jo nå jobber jeg I Thais med annonsører der, og der merker jeg jo at de har enorm respekt for at målgruppa vi har inne hos oss unge, bevisste, samfunnsengasjerte folk, og vi merker jo at de responderer godt når også kommersielt innhold kan ha en samfunnsnyttig verdi. Ute I liksom managerverden så var det jo mange som skjønte, og jeg synes jo det mange annonsører nå som flinke til å bruke den posisjonen de har og den flata de har til å snakke på en riktig måte. Men det også, altså jeg husker jo, jeg ble jo approachet av store merkevarer som spurte liksom, hvem den yngste gameren du har I stallen? For nå har vi et produkt som vi har målgruppe 8-9 år. Og da det jo, så det jo litt sånn, annonsørene må også proffe seg opp, merkevarene proffe seg opp, og sørge for at de som jobber I dette store nettverket rundt influenserne ordentlige og oppdaterte, og har barnas beste in mind. Det synes jeg var et godt siste ord, så jeg tenker vi gir panelet en applaus. Og da skal jeg bare til slutt takke både panelet igjen og til de andre som har vært med I dag og bidratt til et spennende program om et viktig tema. Og både de to undersøkelsene som vi har snakket om I dag og innleggene og debatten tenker jeg dokumenterer både at barn og unge står I en kryssel egentlig av kommersielt press hver eneste dag på sosiale medier. De selv synes det for mye. Det noe vi som voksne må ta på alvor. Og det krever felles innsats både fra myndighetssiden, fra skole, fra foreldre, fra influenserbransjen og fra annonsører. Og så nevnte jeg tidligere den nye EU-forordningen for digitale tjenester, Digital Services Act, som jo skal styrke brukernes rettigheter I sosiale medier. Det blir enklere å fjerne innhold som ulovlig etter norsk lov, og målrettet markedsføring mot mindreårige blir rett og slett forbudt. Og det sa skal jo også gjelde I Norge, og da blir det viktig at vi bruker den anledningen både til å få på plass ordninger for et effektivt tilsyn, med nok ressurser innenfor de rammene som nå satt på europeisk nivå. Og så har vi vært innom dette med det nasjonale lovverket, at det både sterkt og tydelig, viktig for å sikre barn og unges forbrukerrettigheter. Og jeg veldig glad for det statsråden sa I dag, om at dette så tydelig en del av det arbeidet som nå gjøres I forbindelse med den nye stortingsmeldingen. Og personvernkommisjonen de tok jo også til ordet for en sånn helhetlig gjennomgang av regelverket på dette feltet tidligere. Så det mange krefter som har vært tydelige på at dette det nå behov for. Og så må barn og unge lære kritisk medieforståelse, altså den kunnskapen som de trenger, for eksempel for å vite hva skal de se etter for å kunne skille reklame fra annen type innhold. De må vite at reklame skal merkes. De må kunne kjenne igjen de mekanismene som tas I bruk for å påvirke dem. Og kunnskap og ferdigheter om dette
det må komme gjennom hele skoleløpet, tilpasset både de aldersspesifikke situasjonene og de utfordringene som barn og unge møter på et stadig tidligere tidspunkt. Og til slutt en liten oppfordring til influenserne selv, til deres nettverk og annonsører. Jeg tenker det viktig at dere tar ansvar. Ikke glem at barn og unge de sårbare, de usikre, de lett påvirkelige. Og da vel det siste de trenger reklame som kan bidra til å forsterke den usikkerheten eller kroppspresset som også kan bidra da til å skape et dårlig selvbilde. De som vil se nærmere på rapportene våre, de finner det på Medietilsynets nettside, både barn- og medierundersøkelsen vår fra 2022, som da har en del tall på dette området som vi snakket om i dag, og den nye analysen nå som Retriever har gjort for oss med en gjennomgang av da innholdet av de mest populære influensene. Og så har vi også en podcast-episode av Medietilsynets podcast, som også handler om dette som dere kan høre på, der som dere vanligvis hører på podcast. Og med det så takker jeg alle som har fulgt oss i dag digitalt, og dere som har fylt salen her på Kulturhuset, tusen takk for at dere kom.